Marco, ik kijk nog een keer eens hoe het lang is. Marco, hè? Ja, se på meg nå. Se på oss. Tidenes jaktmorgon. Ja. Ja, det er greit, gutt. Ja, kom igjen. Åh, det her var bra. Dere pakker de ned, gutta, så tar vi og får det. Ja! Legg i sekken, må du være. Skal du legge de her i sekken? Ja, bare hit i sekken. Ok, det blir så mye blod i bilen. Jeg får ikke plass til begge i sekken. Jeg bare bryter i, så jeg skal hjelpe. Den ser, det er den her, den jeg hjelpte, men det er den som er størst. Mhm, den du så. Åh, Michael, du var så flink, du var så flink. Nå, det var noe.